Tusen takk. Jeg fornøyd selv. Du, forresten, jeg må spørre, det noen av dere som har sånn alarmsentral som du er knyttet opp til? Sånn Securitas? Ja. Det noen av dere som har det? Nei. Hva gjør du for å forhindre innbrudd, liksom? Har du hatt innbrudd? Nei, men alarmen gikk, og så kommer det ingen når de skal rykke ut. Nei, jeg bare skjønner ikke. Hvordan skal man liksom få et trygt hjem i dag, liksom? Altså, i verste narkoparanoia-tiden min, så bygde jeg en bunkers i kjellet. Et sånn safe room, hvor jeg har alle verdisakene. Kan du leve sånn? Går det ikke bare få et trygt, vanlig... Ha et vanlig hjem som er trygt? Visst kan man det, det har jeg. Guldtenner, all verdi ligger løst i leiligheten. Ingen tør å komme inn og rane meg, fordi at det bosniske flagget er i vinduet. Bosnisk flagg? Ja. Hvordan beskytter det, da? Fordi at bosniere beskytter meg når de ser flagget. Å ja, bosnisk mafia, mener du? Og håndverkere og mødre, fedre, alle sammen. Alle bosniere, mann. Men så klart er jo mafiaen de verste, altså du kødder ikke med de. Kommer det innbrudstiver, så tar mafiaen fucking kneskålene deres, altså. De tar vare på sine egne. Beskyttelse, mann. Det er det ingen som prøver seg. Aldri. Ingen tør, mann. Hadde du tørt? Du bare hengte på som flagg? Flagget, mann. Flagget gjør jobben. Er du sikker på at det er en veldig god idé? Det er helt genialt. Alle som kjører forbi ute i veien her sånn, ser jo det her. De skjønner det er ikke noe vits å prøve seg. Det er jo så mye drit som reker rundt i nabolaget her. Endelig et trygt hus.